Mitt navn Ina. Jeg skal vise deg et spill. Sette Firestone, middel. Det autoscroll-spill. Som dere ser. Du kan nesten trykke på speed up, men da må du betale mynter, eller diamanter som det heter. Trykker der, så får du en ekstra styrke. Her får du ekstra styrke hvis du trykker på deg. Her er kista. Da. Bra. Thank you.